Camp ganske langt nord. 2012 edition. Vi blir tøffere og hardere enn noen gang. Men du og din familie er nå invitert til å være med, og jeg kan love dere at det kommer til å kreves mye av dere, men hvis dere blir med, så blir det et uforglemmelig minne. Margit, 41,5. Hvorfor vinner du? Fordi jeg er eldst. Åse, 40 år om 4 dager. Jeg vinner fordi jeg er best. Jeg vinner. Hva du heter? Jeg heter ikke noe. Hva heter du? Astrid. Astrid. Hvor gammel er du? 4,5. Bra. Ingvild, 7 år. Og jeg vil vinne fordi jeg synes det er gøy å gå på turer. Jeg heter Tarjei, 13 år. Og jeg vinner fordi alt annet er urealistisk. Hei, jeg heter Ragnhild, og jeg er 15 år, og jeg vinner fordi jeg er eldst av alle barna. Hei, jeg heter Sindre, og jeg vinner fordi at jeg er kul og er spretten, og så er jeg 8 år. Jeg er Sigrid, 12 år, og jeg vinner fordi jeg eier hardt. Hei, jeg heter Marie, og jeg er 8 år, og jeg skal vinne fordi jeg er best. Jeg heter Simon, og jeg er 14 år. Jeg vinner fordi jeg er bedre enn best. Jeg heter Hanna, er 12 år, og jeg vinner fordi jeg er kul. Stian, 40 år. Jeg vinner fordi jeg er tyngst. Lars-Erik, 40 år også. Camilla, 37,5, og jeg vinner for jeg har mye erfaring. Velkommen til oss, og til Camp ganske langt nord, Ross Edition. Jeg heter Gunnar Lilletun. Jeg arbeider her i Ross kommune. Leker inn i to lag. Lag 1 består av barn mellom 11 til 15 år. Lag 2, barn under 11 år, pluss voksne. Men så lenge jeg ikke skal gjøre noe funky greier, så går det helt greit. Så lenge du må gjøre noe. Det er Markus. Men jeg skal ikke gjøre noe kakkegreier. Jeg tipper det er ute på deg. Har du med noen telefon? Nei, gresslette, det er jo en kjempesvær der du var. Ta glass på taket i hvert fall. Okay. Så du skal gå opp seg an til der, da. Ja. Det er et vindøve der. Hvordan å gå opp på taket der? Det går an å gå opp på taket. Ok, skal vi prøve det da? Vi prøver det. Tusen takk. Og det er ikke så langt unna her? Ser du den bygningen der borte, i store? Ja. Med tanksarm på tanken, så er det. Akkurat den skrå der, ja. Skal jeg åpne opp kjekkspakka? Hei, snitt! Vi skal ta heisene. Ok. Nå lyser jeg. Det ser skummelt ut. Kan vi gi dere mitt? Oi, steng! Dinglo danglo! Du må gå opp, jeg tror det er her oppe. Nei, jeg hadde kommet til dinglo danglo nå. Og her var det vind. Den er rist.
Velkommen. Takk. Gratulerer med utført oppdrag. Hvordan har det vært? Ja. Har det vært tungt? Akkurat sånn. Det har vært vanskelig. Vanskelig, ja. Jeg har ikke klart noe entrent. Dere har kommet dere på alle, toppene jeg har sett? Nei. Sliten? Ja. Ja. Sånn er det godt, synes du? Ja, det er greit nok. Mm. Hvordan er det godt med laget? Det har vært bra. Ja. Ingen store krangler? Nei, det er bare små. Veldig bra på starten i hvert fall. Er du sliten? Som passe. Passe? Ja. Ja. Hei, Markus. Stikk av joksemaken. Hvordan er det godt? Ikke bra. Ikke bra? Nei. Sliten? Ja. Hei, Simon. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Hei, Sigrid. Hvordan er det godt? Og sånn, og så begynte vi å gå, vi fant at vi skulle spørre noen, så vi begynte å gå mot sentrum. Så spurte vi en dame, og så hun visste ikke, så fant vi at vi skulle gå ned mot vannet. Og så svarte hun og viste vei og sånt. Det var litt slitsomt å gå opp, for det var glovarmt akkurat når vi gikk opp, sånn. Ja, ikke sant? Når vi skulle opp til starten. Ja. På fjellet så fant vi ikke det heller, så ble det ganske dårlig stemning. Ble det dårlig stemning, ja? Ja. Mm. Og så var det masse sauer der. Da, så synes jeg vi fikk det veldig bra til. Men etter hvert, når vi skulle finne post 19B, så begynte vi å surre litt, og så da surret vi resten av veien. Vi holdt på å gå ned et stup, men så fikk vi meldingen at vi ikke skulle gå ned et stup. Hva er situasjoner i dag? Ja, vi holdt på å falle ned fra fire. Plutselig så fikk vi sånn melding der, så ikke gå rett frem, det er et stup, og så da var vi sånn 10 meter fra et stup. Hadde dere gått hvis dere ikke hadde fått en melding, eller? Nei, hadde ikke det. Vi gikk litt lengre ut enn det jeg ville gjort hvis jeg visste at det var rett ned der. Så gikk vi til 25, og da skjøtte vi ut med finnen, så så vi et par sauer. Som det orienterte etter? Ja. Vi lurte jo faktisk på om... Hva hadde de sauerne med saken å gjøre? Det er en bra idé til neste gang, Frode. Det har vært en ny vri, Frode. Det har vært en ny vri. Ja. Det var da vi ringte deg og liksom hadde gitt opp, da. Lagleder? Lagleder holdt på du? Ja, derfor det bare dø. Ja, det gjør det også. Altså, det hadde jeg kommet til å snakke med. Ja, mammaen Camilla hadde kommet til å snakke. Så laglederen la seg deg for å dø, ja. Det gjorde ikke laglederen vår, altså. Vi fikk ikke noe mat, var det bare epilager som liksom hoved... Ja, men det var jo ikke muggen på hvert fall. Nei, men det... Men altså, det er jo litt av oppdraget å velge ut den maten som dere har. Ja, maten. Men nå kan det kjenne hvordan det føles å være sånn 24 timer uten mat i fjellet. Det er jo mange som er det, vet du. Jeg var ikke så sulten, ja. Dere trollet oss hele tiden. Ja, men vi trodde at dere drev å heise. Hva sa du? Hva sa du nå? Det trollet oss hele tiden. Hva vil du si? Lurte oss hele tiden. Åh, mamma, hva kan ikke være stått av? Ja, nå kan de gå og leite etter en post som ikke finnes. Bruke en time på det. Hva? Vi spurte en mann, og så hadde han tilfeldig med seg telefonen. Så vi spurte om han kunne gå inn på internett. Nei, han spurte vårt, men da jukser vi litt da, sa han. Men så gjorde han det. Og da fant vi to et tyttebær. Hallo! Kjempebra! Hva har du laget? Nå skal vi prøve å lage vafler. Fisk. Fisk. Dette er laks, derfor sitter jeg i denne enden, siden Margit er veldig allergisk.
nytt oppdrag. Takk, hei. Lukka, har du sovet godt? Ja. Ja. Bedre enn i går. Sov leie, kjøpte jeg. Ja. Ja. Hva synes du oppdrag i går? Markus da? Ikke så veldig bra. Smukkikket litt. Jeg så du leite litt til kulturhuset. Ja, du gjorde det, ja. Yes! Jeg kan bare stille leken bak. Og så var Marie, dør. Og så var han Sindre. Pelle! Dream team! Nå skal jeg ta bildet til alle på laget på damposten. Og så kan du få litt bonuspoeng hvis du gjør å ta bildet for eksempel inn i en spesiell ting. Redningslivbøye. Så dere bare tar dere dit først. Ja. Da er det om å gjøre å sykle to runder på så lik tid som mulig. Og tidsdifferansen blir jo lagt sammen på laget da. Det er det laget som lagt sammen minst tids. Og der! Simon, første runde på 3, 13, andre runde på 3, 14. Oi! Så kul! Når du har en sånn, så skal han gå opp til på en ladder og sette opp armen din. Så bare låser du Ferdig! Gå! Markus, du sitter jo av bra! Gå! Hvordan var det? Det var veldig gøy. Var det gøy? Vanskelig, eller? Nei, det var lettere enn jeg trodde. Ok.